Tidligere i oktober plukket jeg ned tilnærmet alt som vokste i drivhuset. Jeg var lei av grå skimmel og mugg på blad og frukter. Nå vil jeg starte på noe nytt. Vinterdyrkinga. I denne videoen skal jeg vise hvordan jeg gjør for å forberede jorda i drivhuset for det som kommer. Det ene beddet gravde jeg opp i vår og matet med bokashi, løv og anna for å riktig pimpe opp mollandelen i beddet. Jeg ser ikke dette som nødvendig å gjøre her nå. Jeg fjerner alt av organisk materiale, blader, røtter og eventuelt markdekke på jorda. Jeg vil ha så lite ukomposterte deler på overflata her inne som mulig, slik at det ikke gir grobunn for muggsporer som trives i det fuktige og kjølige miljøet gjennom vinteren. Når jorda er raka rein, så er det vanninga som står for tur. Jeg pleier å slutte å vanne tomatene den siste tida, for at de skal modne raskere og utvikle bedre smak. Men dette gjør også at de tømmer jorda for all fuktigheten som finnes, og etterlater en jord tørr som støv. Den tar det tid å vanne opp. Jeg vanner først overflata og lar det trekke ned. En halvtime senere gjentar jeg prosessen, og holder på slik 4-5 ganger kanskje. Det hjelper ikke å tilføre mer vann ved hvert tilfelle, det vil bare prelle av. Vannet må få tid til å trekke ned jorda. Selv nede i denne her vanndammen her nå, her ligger det liksom en sånn sølepytt. Kan se hva som skjer hvis jeg gjør sånn her. Ser du? Her er altså jorda helt tørr under. Til dette beddet nøyer jeg meg med å gjødsle med bokashi-væske, som jeg vanner ut 1-100, for å lade opp jorda helt opp til overflata. Dette er nok næring til å rekke en bit inn på vårkanten i dette beddet, som opplever veldig lite utvasking, siden det står under tak. I beddet i fremkant her, så har jeg gravd ned bokashi, og det var fordi at jordoverflata her hadde sunket såpass mye at det ble en kant foran som kommer til å skygge for vekstene gjennom vinteren hvis jeg hadde latt jordoverflata være på det nivået. Fordi at her blir det jo ganske små planter som skal stå, og sola kommer til å stå veldig lavt på himmelen. Alle kanter mot sør får en stor skyggende effekt, så det vil jeg helst unngå. Derfor så valgte jeg å grave her for å få ned bokashi. Det er både for å gjødsle opp jorda til neste år, og samtidig få fylt på organisk materiale som da vil ligge der og avgi næring, men også holde på næring som jeg eventuelt tilfører ovenfra i form av gjødselvann. Så for å oppsummere hvordan en forbereder bedda sine for vinterdyrking. Det er viktig å få fuktigheten ned i bakken, så det må gjøres noen dager i forkant. En må også gjødsle opp jorda si sånn at den er rik på næring i overflata også, så gjødselvann er tingen å satse på. Slik at vekstene får umiddelbart det de trenger, at de ikke er nødt til å søke ned for å få tak i det, både vann og næring da. Få vekk skyggende effekter, for sola blir lav, og da er det så kjærkommen med det lille solskinnet de kan få, både på bladene for å drive fotosyntese, men også på jorda for å tine den opp litt grann. Og nummer 4 da, få bort det meste av organisk materiale som kan gi grobunn for sykdommer og sopp og sånne ting som lett etablerer seg når klimaet er såpass fuktig og kaldt som vinteren er. Håper du har fått noen tips i dag, og følg med videre for oppdatering om hvordan jeg skal så opp dette her, og hvilke planter jeg skal satse på. Takk for i dag! På gjensyn!